God morgen. God morgen, det er jo... Det er god morgen for lenge siden. Langt på dag. Ja, langt på dag. Klokka er 8:30. Ja. Jeg sitter og blogger om... Hva blogger du om i dag? Ja, jeg blogger om noe veldig personlig, faktisk. Oi. Det handler om... familie. Oi. Og venner, og sorg og lengsel, og takknemlighet, og angst, og muligheter. Det er mye. Mye tanker. Jeg gleder meg. Personlige tanker. Jeg gleder meg til å lese. Hello, Lukien. Det er da mannejobben, som vi snakket om, vi sa at vi nå skal ut og finne juletre. Som dere ser her, så er det kanskje ikke så mye juletreer å ta av. Så jeg tror vi skal greie å finne et fint etter garasjen. Kom, så går vi. Dette mesterverket ut, det kan bli en utfordring, men det får vi til. Da har vi da fått juletreet ut av garasjen. Det er jo rimelig fint da. Så da er det bare å prøve å få det inn i huset. Neste steg, uten å ødelegge det. 1, 2, 3, og... En gang til. Du grønne, glitrende tre. Nei. Jo da, en gang til. En gang til. Jeg har dårlig halsen. Du grønne, glitrende tre. Nei, klar. Da har det oppstått et lite problem på juletreet her. Hvis dere ser, så vil ikke de nederste lysene virke. Ja, det er litt krisesituasjon, så... Wow, så er det ikke så veldig handy, så da... Hva gjør vi? Ja, ja, shit happens, så da er det neste steg, og det er juletrepynten. Da må vi opp trappa og se om den fortsatt er der vi satt den i fjor. Åh... Her virker jo selvfølgelig ikke lyset, men... Jeg ser julepynten, så da... Må vi ikke glemme julegaver da, så da skal vi opp og finne gavepapir, så vi kan ta og pakke inn årets første julegave i tillegg.
første julegave vi skal lage her. Og den går til Terje, som han elsker gave, så må vi ta en liten prøvepakke. Så se om han husker det, siden han bare pakker gaver en gang I året. Og siden Terje litt anstrengt forhold til mat, og bare spiser hvitrøst, så får han fullkornfris. Gi boilen der. Ny dag, nye muligheter. Eller som man sier... Nå er klokka. Klokka er... Spise rundstykke med smør. Det liker jeg. Kan ikke ødelegge. Det grovt brød da. Jeg vil ikke se henne. Det spelt. Spelt. Faen, den god altså. 10.41 vi... Nei, 9.41 vi 20 minutter på oss. 19. Ok da. Kanskje rekker det I dag. En dag uten trening, en dag uten mening, vet du. Da vi et steg videre her, da det bare å ta veien inn på treningssenteret igjen. Vi drar til LA om 14 dager, så det det viktig å gjøre siste innspurt her hjemme I Norge før vi går ut på golfgym og surfing, ikke minst.